Det er en, altså, nå må dere stille spørsmål. Nå har dere staten her, som dere alltid vil ha mer av, så nå har dere mulighet til å spørre. Altså, vi er vel der nå, hvor vi er enige om at altså, innen 2030, i løpet av sånn 9-10 år, så skal vi slippe ut halvparten av klimagassutslippene som vi gjør i dag. Og det er, liksom, det er skrevet i stein. Det er norske mål, det er EU-mål. Vi skal dit. Vi skal dit! Og da, da er det mye å gjøre. Er du enig i det? Ja, det er jeg enig i. Ja, ja. Hva, eller hvor viktige er kommunene og fylkeskommunen da? Altså, det er jo kjempeviktig, og man har prøvd å illustrere også her gjennom dette innlegget, at det har veldig mange ulike roller som det kan på en måte utnytte potensial i enda mer. Jeg synes også regiondirektøren igjen og understreker veldig mye dette her med samarbeid, dette med å finne nye løsninger, for vi vet ikke alle disse løsningene enda, det gjør vi ikke. Så det tror jeg er utrolig viktig, og det haster rett og slett litt. Vi har ikke lang tid på oss. Ja, og da har jeg fått et spørsmål. Du nevnte behov for nye virkemidler. Kan du utdype det? Hvilke nye virkemidler kan være aktuelle for kommunene? Jeg vet ikke om jeg skal komme på en måte hoste opp da, sånn på stående fot, men det vil jo være, altså vi ser jo at vi har fremdeles mye å gjøre, og det kan jo være, altså nye virkemidler kan jo være støtteordninger for den som skulle, skulle til å si. Men dette er jo kanskje en del av det som helt sikkert regjeringen vurderer nå når de jobber med plan. Ja. Kan nevne at vi vil gjerne høre fra dere. Altså gjennom klimasatsarbeidet så har vi mye kontakt med kommunene, og vi vil veldig gjerne høre fra dere. Hvor er det skoen trykker? Hva tenker dere at dere kan bidra med? Så telefonlinjene og e-postene og alt sammen er vi åpne. Kommuner planlegger for store utbygginger uten at klimaregnskap og klimabudsjett etterspørres. Jobber staten med å etablere nasjonale verktøy for dette? Ja, nå har det jo, jeg har vist til statistikk i dag som jeg har, som vil være et viktig verktøy i et sånt type arbeid for å kunne vurdere hva er utslippene her nå, hva har vært utviklingen så langt, både på skog- og arealbruk, men også på den direkte utslippene som jeg har vist i dag. Så da finnes det jo, og det er jo viktig å ta i bruk, og det skal være også et par kollegaer her fra Miljødirektoratet som skal ha en workshop på dette. Ja. Fysisk aktivitet og håndsopprekning. Hvor mange her inne mener at de trenger tøffere krav fra staten? Ja. Ja, ok. Cirka halvparten eller noe sånt? Ja. Det er sånn, noen ganger så sier man at man vil ha det, og så andre ganger så sier man at man ikke vil ha det. Og du har fortalt om hvilke krav som gjelder i dag. Ja. Hva skjer videre med Klimakur nå? Klimakur er jo det er levert til departementet, så vi gjør ikke noe mer med Klimakur nå. Nå er det jo som sagt regjeringen som jobber med. Det er et kunnskapsgrunnlag for politikken, så det er ikke politikk fra oss, nei, det er et kunnskapsgrunnlag for politikken. Det er kun politikken. Utredning. Ja. Siste spørsmålet før vi må gå videre nå, det er hva tenker du er norske distriktskommuners viktigste bidrag i klimaarbeidet? Jeg tenker det er jo på samme måte som alle må kanskje tenke, det er å se på hva utslipp har med, hva kan vi gjøre noe med, hva er mulig å gjøre noe med. Altså det er jo på en måte leite med lys og lykte, tror jeg også der. Ja. Ja, avhengig av på en måte hva er det som er næringsgrunnlaget, og hva er det som er aktiviteten i den enkelte distriktskommunen. Og vi skal få masse eksempler disse to dagene her på distriktskommuner som gjør smarte ting, og som bidrar veldig aktivt. Ja. Tusen hjertelig takk, Heidis. Takk skal du ha.